Hallo alle ute, velkommen tilbake til en ny episode av Luddelæven. I dag har jeg en utrolig kul mod, nemlig norske YouTuber-mod. Og vi kan ta en titt på alle YouTuberne som er med her. Jeg er til og med med inn. Det synes jeg er utrolig kult. Selv om jeg egentlig ikke er noen stor YouTuber, så er jeg tydeligvis med her. Og jeg føler at det er veldig mange norske YouTuber som egentlig mangler i denne moden her. Men, ja. Vi kan se på hvem som er her. Det er Adexio, som dropper Adexio Shard. Du kan se på hele siden der i armen. Så kan dere faktisk se at Adexio er et bilde av Adexio sin Minecraft-karakter på Sharden. Og det er det vel egentlig på alle Shards bortover her. Så Adexio er det første. Så er det Huggen. Vet ikke om jeg uttaler navnet hans riktig. Bye Bye. Alle har jo faktisk sin egen Shard. Carl i Norge er også med. Og så er det meg, a.k.a. Ludvig Nilsen, er med. Newbork, som har jo faktisk en annen type shards i forhold til alle andre. Eller, Dennis har også det. Men det er Prebz og Dennis til slutt her da. Som er med her. Og de dropper chargesa når du dreper dem. Så dropper de disse chargesa som jeg holder her i hånda. Og de kan du bruke i crafting recipes da, rett og slett. Men her har man en shard som man faktisk får fra en egen ore som er med her. Men den heter YouTuber Ore, men jeg tror det skjedde et eller annet feil med den. Fordi den har faktisk ikke en egen texture, den er Iron Ore texture, det jeg synes er litt rart. Eneste du kan se forskjell på er at den har sånn, jeg vet ikke, noen bobler eller hva det er for noe, som kommer opp fra den. Men ellers så ser det ut som en Iron Ore da, så jeg vet ikke om det er en feil eller om man skal være sånn. Men i hvert fall, da får man disse her som er YouTube Shards da, som man kan crafte opp til YouTube logoen. Og disse YouTube logoen igjen kan man bruke til å lage YouTube blokk, som ser slik ut. Veldig sexy blokk. Og de kan man lage mer med senere. Jeg skal vise dere, der nede så er det faktisk noe ganske tøft. Dette her er Bye Bye Sverd, som bruker Bye Bye Shard og de YouTube-logoene, så får man et ganske heftig sverd. 12 i attack damage, så det er nesten dobbelt så bra som diamantsverdet. Og så har vi denne her, som er Ludwig Pickaxe. Det er faktisk min pickaxe. Ser han matcher t-skjorta mi og greier. Utrolig kult. Så er Ludwig Shard så YouTube-logoen. Så er det her Adexio Body, heter bare den her. Jeg kan ta den på. Ser litt rar ut når du har den på. Det er sikkert et eller annet feil med den. Men det er den første versjonen av denne moden jeg tester, så jeg tror det skal komme flere fremover. Men så er det buksene, de lages på denne måten. Og så den der har egentlig ingenting med moden å gjøre, men jeg satt den her. Og så har vi også en ting til som jeg ikke har tatt med, og det er item.varehat.name. Og det er en hatt som man får på seg, og når man får på det så får man speed 3 av en merkelig grunn. Man blir dritrask, bare wow! Så det er litt tøft. Vi tar av den med, sånn. Og så kommer vi til mer støff her, bare kaste fra salg itemsa. Her har vi en flint og en sånn YouTube-shard, og hvis man da setter de på denne måten her, så får man noe som heter en YouTube Igniter, og nå skal jeg vise dere noe som er litt tøft. For denne moden er sånn, ei, tyven Leif flytta. Har også en egen dimensjon, så her kan dere se hvordan man lager portalen, det er sånn YouTube-blocks, akkurat som er nede i portalen. Høyreklikker så får man opp YouTube-logoen inni her også, og da kan man gå inn i YouTube-dimensjonen. Skal vi se hva som er her inne. Ja, det er litt creepy å være her i det egentlig. Du ser, det kryr av Adexio, det kryr av meg, det kryr av Newbork. Ja, det er rett og slett crowded av mobs her inne. Som jeg synes er litt skummelt faktisk. Men det spawner også vanlige Minecraft-mobs her inne. Og det er vann, og det er også lava, tror jeg, der. Jeg har faktisk ikke sett så veldig mye lava her. Men YouTube-dimensjonen kryr av disse YouTube-blokkene her. Og du ser nesten ikke den portalen hjem
Det skremmer meg litt. Det er veldig bra kamuflert inni disse blokkene her. Så det er vel eneste jeg liker med det, er at det er for mye. Jeg tror det er litt helt ned til bedrock, tror jeg, som bare med YouTube-blokk. Men så er jo ikke modden ferdig heller, så kan hende at dette blir fiksa på, hvem vet. Men det er vel egentlig alt modden har å tilby akkurat nå. Jeg tror det kommer mer til modden videre også. For modden er i alpha state, tror jeg den er, så det kommer kanskje en beta, altså en full release av dette her. Kanskje det legger inn flere youtubere, kanskje flere crafting recipes, og kanskje fikser opp et eller annet, noe mer i denne YouTube-dimensjonen. For jeg ser egentlig ingen grunn til å dra inn hit. Det er jo ikke noe trær, det er ikke noe. Det er liksom bare de YouTube-blokkene overalt. That's it. Det er det eneste som er her. Og masse YouTubere og mobs og så videre. Men yes, det er vel det en har å tilby. Husk å trykke liker og trykk abonner hvis du vil se flere mods. Og så kan du foreslå mods som jeg skal ta en titt på nede i kommentarfeltet. Så snakkes vi. Flytt da, flytt da. Ha det.